Unnskyld. Vi serverer mat ombord, ikke sant? Ja, i dag har vi deilig hjemmelaget mat. Kjempebra. Unnskyld. Jeg bare lurer på, er det lenge til servering? Og bare komme opp i marsjhøyde først. Hvor lenge er det til sånn cirka? 350 meter. 350 meter, ja. Tre kvarter eller noe sånt. Tre kvarter? Unnskyld. Går det bra her? Nei, egentlig ikke. Jeg må nesten ha noe å spise. Jeg lider av sånn syndrom som heter gastrokonsumitt, skjønner du? Og det betyr at jeg må spise minst en gang i timen. Ellers så går jeg i sjokk. Hva? Vi skal få servert mat med en gang. Du, vet du hva? Beklager, men vi har litt grann problemer med å få servert maten her altså. Jeg må ha et eller annet, det håper jeg du forstår. Det kan være hva som helst, det kan være et rekesmørbrød, det kan være is, det kan være nøtter. Er det noen ombord som tilfeldigvis har et rekesmørbrød på seg? En is eller nøtter? Og Grønland? En pølse kanskje? La oss ha ordet særlig. Takk. Går det bedre nå? Det hjelper deg da, faen. Du kommer til å stoppe den pølsen du har på vei tilbake? Nei, dessverre ikke.